jeg tror jeg kan slutte på tirsdag. Det eneste at jeg skal på et seminar med jobben. Bare de nærmeste to måneder så skal jeg på fester, utenlandstur, 40-årsdag til beste venninnen min. Skal på helgetur med venninnen mine. Hva med helgen etter da? Om tre uker. Da skal jeg faktisk være med på Norseman.